Det finske HP-ikonet Matti Nykänen døde mandag, 55 år gammel. Nå tas det til orde for at staten skal betale begravelsen. Det vil i så fall bli første gang på 30 år at det skjer for en finsk idrettsutøver. Tapani Niku, som tok OL-bronse på 18 kilometer under de første olympiske vinterlekene i Chamonix i 1924, var den forrige idrettsutøveren som ble begravet på statens regning. Det var i 1989. Det er Ylesport som får bekreftet at det er snakk om at den finske regjeringen planlegger en statlig begravelse for Nykänen. Jeg skjønner godt at mange mener en statlig begravelse er på sin plass for en så framstående utøver, sier Europa, kultur- og idrettsminister i Finland Sampo Terho. Bare 8 mennesker har blitt begravet på statens regning i Finland siden 1990. Blant disse er tidligere statsminister Tikari Alainen og tidligere president Mauno Koivisto. Nykänen vant 4 OL-gull, 3 av dem i Calgary i 1988, og 5 VM-gull, mens han i verdenscupen vant 46 enkeltrenn og tok 4 sammenlagtseirer. I sesongene 1982-83 og 1987-88 gikk han også til topps i den tysk-østerrikske hoppuka.